Fredrik Persson. Ja. Fra Sverige. Från Sverige. Du var här igår också? Ja. Och nu ska du gå banan. Inne säger kolla banan om den liknar den emot i Jo. Du har ett revanschlyst från igår eller? Ja, det gick inte alls så bra, så vi har bytt om lite grann med sidan och hästarna och så, men hon är lite atmosfär och den ena reagerar. Hon har gått fantastiskt utomhus men inte inne. Så att ja. Lite utmaning. Ja ja ja. Ja, du får massa lycka till. Tack tack. Nå går de banen gjennom disse hindrene, hvor de skal kjøre fire spann. Det ganske heftig å få det gjennom her. Ja, den ser bra ut. Den bra ut? Ja, det samme som i går ungefær. Du har mistenkt at vi nordmenn hadde juksa litt med banen i dag, eller så den så litt annerledes ut? Nei, faktisk ikke. De har gjort litt mer plass for oss i dag, så de skal jo... Vi får prøve å si, og håper at hestene fungerer bedre. Gikk bra? Ja, det fint. Mye bedre da. Ja, for da masse lykke til! Grattis! Det er deilig å slå nordmenn. Ja, det er bra.